Det den traumen vi ber på. At noe vidunderlig skal skje. At det må skje. At tidig skal åpne seg. At hjertet skal åpne seg. At dører skal åpne seg. At berget skal åpne seg. At kjelder skal springe. Drømmen skal åpne seg. At vi ei morgonstund skal glida inn. På en våg. Vi ikke har visst om.